Yes, Ørjan Horsholm Nyland, Norge har signert ny Nike-avtale. Hva din første tanker om den avtalen? Jo, det kjempekjekt, og jeg godt vant med den leverandøren fra Molde. Og det en leverandør som leverer bra utstyr, og som vi på landslaget skal være stolte av. Hva betyr en sånn avtale for Norge selv, og for din egen del? Jo, altså nå er vi et landslag i utvikling, og som skal starte noe nytt, og da er det veldig greit med å få Nike på laget, og som kan støtte oss med bra utstyr, og som, ja, som vi vet er verdensledende innenfor det brandet de har skaffet seg. Du nevnte innledningen i stad at Brasil, det er flere enn du har, Frankrike, England, Nederland og nå Norge. Det er et celebert selskap Norge er med i nå. Absolutt, og det er noe vi sikter høyt og har store mål, og vi har lyst inn i EM, og så har vi også lyst til å konkurrere og slåss mot det beste. Så det her gir oss en sjanse på det utstyrsmessige, så får vi ut på banen og sørge for at vi skal gjøre det på, ja, mot de lagene også. Nike er jo en av de verdens største merkevarer. Hva betyr det at dere kan få et såpass stort navn inn i norsk fotball? Jo, det er kjempekjekt, og nå er vel Nike de to største leverandørene, holdt på å si, i Norge gjennom landslag her og Molde, så det er kjekt, og det er noe jeg tror er bra for norsk fotball. Hva tror du de største forskjellene blir på Umbro og Nike? Nei, først og fremst har Umbro levert bra utstyr i mange år, og det er noe vi har vært veldig fornøyd med. Så det skal vi takke for og sette pris på, og så kommer Nike til å gjøre det samme også. Så det er jo mange flere faktorer enn bare utstyret også. Det er jo en større pakke sånn, totalt sett også, og det er bra for utviklingen i yngre avdelingen i norsk fotball også. Så det blir bra. Ja, for det her er jo ikke en avtale som bare gjelder landslaget og NFF, det forplanter seg videre nedover i breddefotballen. Og hva slags effekt kan Nike ha på fotball-Norge, for å si det på den måten? Det er et bra merke med bra utstyr, og det kommer yngre avdelinger også til å nyte godt av. I tillegg så kan vi jobbe bra med yngre avdelinger i form av spillerutvikling og sånt gjennom de midlene som Nike gir fotballforbundet da. Siste spørsmål, Ørjan. Hvordan tror du draktene blir seende ut? Du har kanskje sett den allerede? Ja, jeg har sett den, så det ser veldig bra ut. Så det forventer å se til januar. Men du er keeper. Hvordan ser keeperdrakta greia? Ja, den blir bra den òg. Yes, Moa. Norge har signert en ny avtale med Nike. Hva er dine første tanker om den avtalen? Ja, positivt. I hvert fall kan jeg prate for min del, som har brukt Nike siden 08, og har bare positive erfaringer med det. Komfortabel sko og føler meg bra. Bra service og fått god kontakt med Jamal i Nike og de andre rundt der, så jeg er veldig fornøyd, og det tror jeg også landslaget kommer til å merke etter hvert. Ja, for hva betyr en sånn avtale for Norge som landslag? Ja, som jeg nevnte tidligere, i forhold til at landslaget er i et skifte nå. Kom masse unge spillere på det nye Norge. Og så får vi Nike som en av de største inn i det samarbeidet. Det er bare positivt, og det ser på det som en perfekt match, egentlig. Du har jo Brasil, Frankrike, England, Nederland og så Norge. Det er litt av et selskap Norge har kommet med inn her nå. Det er et veldig godt selskap. Så det er jeg er veldig fornøyd med Nike. Så jeg kan stå her og si noe om Umbro. Umbro har gjort en god jobb for Norge de 17-18 årene de har vært der. Men jeg har et annet forhold til Nike siden jeg har brukt dem så lenge. Og jeg synes Nike er dritkult, tenkte jeg, greit. Freshe klær og alt det der. Men først og fremst det viktigste for min del er skoene, og at de er behagelige og passer kroppen min og mine føtter. Så det er jeg glad for. Til slutt, hva slags forhåpning har du til nye draktene? Veldig spent. Jeg skal se den om et par minutter, så jeg gleder meg veldig.
fresht, 100% ser bra ut, så det er, pleier som regel å være det når jeg kommer ut med, så det, jeg gleder meg.